Hei, fotograf Klasbu i Can Do Media her. Jeg tenkte jeg skulle fortelle litt om fotomaskin.no. Det er der vi nå legger opp alle scenefotoer fra alle konkurransene vi fotograferer. Det betyr at du trenger ikke å forhåndsbestille, du trenger ikke å forhåndsbetale. Det eneste du trenger å gjøre er å komme i form, stille på scenen og konkurrere. I etterkant kan du gå inn på fotomaskin.no. Der kan du finne alle bildene fra scenen. Jeg må understreke, jeg tar bilder av alle som er på scenen. Det vil si at du kan gå inn og finne bilder av deg selv og alle andre, og velge selv hvilke bilder du ønsker å bestille og kjøpe. De kan du laste direkte ned på telefonen din, på PC-en din, nettbrettet ditt, og så videre. Høyoppløselig, flotte bilder. Kvaliteten er den aller beste. Alle bildene har en veldig lav pris per bilde, og du velger selv om du vil da ha ett bilde, to bilder eller mange bilder. Det er helt opp til deg selv. Vi har lang erfaring med å fotografere fysikk og ikke minst scenefoto. Pass på å bestille scenefoto og få de aller beste bildene fra din råeste form noen gang. Tenkte jeg skulle fortelle dere litt om alle de andre tjenestene vi også leverer hos Can Do Media. Ikke bare scenefoto, men når du er i den knallformen du er i nå, tenk hvor du har slitet og jobbet for å komme i den formen. Den formen, den varer ikke for evig. Du kan sikkert tro at den gjør det og føle at den gjør det akkurat nå, men den gjør ikke det. Ta vare på det med de aller beste bildene. Du kan kjøre studiofotografering, location-fotografering, gym, treningsbilder. Alle disse tjenestene finner du priser og pakkeløsninger på candomedia.no. Dersom du ikke finner det, så kan du bare ta kontakt med meg på typ Facebook, e-post eller telefon. Ring meg når som helst, jeg svarer deg på de spørsmålene du har. Neste greie som kan være greit å vurdere, det er litt andre type stiler på fotograferingen. Du har for eksempel sportsakt. Det er flotte bilder. For jentene, fantastiske, feminine bilder. Ingenting vises. Se bare på disse eksemplene her, så kan du vurdere selv. Gutta kan også gjøre den type fotograferinger. Så får du selv vurdere om det er noe du kunne tenkt deg. Så ta kontakt, gå inn og se eksempler på websidene våre. Og ring meg eller send meg en melding. Det viktigste er at du faktisk vurderer å bruke en profesjonell fotograf til å ta de aller beste bildene av den formen du har slitet deg inn i nå. Vi ses da!